Hei, og velkommen til denne nye episoden av Filmprat fra Filmfestivalen i Tromsø. Mitt navn er Karsten Meinik, jeg er redaktør for filmtidsskriftet Montage. Og som de fleste vet, så er jo årets utgave av TIFF heldigital, så også med Filmprat. Men selv om ikke vi kan møtes fysisk i Tromsø, så arrangerer vi Filmprat digitalt med filmskapere som har film i programmet. Og i denne episoden så skal vi snakke om den nye norske filmen Han, regissert av Guro Brusgaard. Og med oss da i dette digitale rommet så har vi Guro. Hei, Guro! Hei! Hei, velkommen til Filmprat. Det hadde jo selvfølgelig vært enda hyggeligere å ha noe i glasset og sitte i Tromsø sammen og snakke om filmen, men dette er da i hvert fall noe, og vi får prøve å gjøre maks ut av det. Kan du bare starte med å si litt om hvordan det er å få vist din aller første spillefilm på Filmfestivalen i Tromsø? Jeg tenkte at jeg ble kjempeglad når Tromsø ville vise filmen, og så er det veldig stas at det nå ser ut som vi kan vise den på utekino, da, at den kan slippes, at man har en slags fysisk premiere samtidig som den slippes digitalt. Og filmen din skal jo opp på vanlig kino etter hvert, men premieredatoer er jo også en sånn upålitelig salgsvare i disse tider, men det forventes jo da at filmen får premiere i mars, i hvert fall sånn som det ser ut nå. Så med det sagt så er jo dette en film som i hvert fall jeg har gledet meg veldig til å snakke med deg om, og mange publikummere når de ser dette har kanskje allerede sett den på festivalen, men for de av publikummerne som da ikke har sett den enda og er nysgjerrige på hva slags film du har laget, så tenkte jeg kanskje du kunne få begynne med å fortelle oss om hvem det er vi møter i Han og hva slags film dette er. Den er en film som har tre historier, en historie som handler om 11 år gamle Harald, som er en gutt som ikke blir sett, og som hverken har læreren sin, eller moren, eller faren sin. Så handler det om Eirik, som er en 35 år gammel mann, som går på NAV, men får avslag på nye avklaringspenger, og som mener at alt er samfunnets feil, og har en underliggende aggresjon, på en måte. Så handler det om Petter, som er 60 år gammel, og er manusforfatter, og skal lage en film om Fridtjof Nansen. Som han får avslag på grunn av kjønnskvotering. Mm. Filmen handler om utenforskap, den handler om krenkelser, den handler om, ja. Altså disse tre mennene, får vi kalle dem, selv om han yngst er en gutt, så er det jo selvfølgelig, når man har sett titlen på filmen, og hører at du beskriver de tre sentrale figurene på den måten, så er det jo, det er lett å tenke at man da skal inn i en sånn kjønnstematikk på en måte, men på disse tre mennene. Men samtidig så, filmen i seg selv og hvordan den utspiller seg oppleves i hvert fall som en, at den har en del overraskelser på lur, da. Og jeg tenker jo at et naturlig sted å gå litt sånn inn i filmen på er jo med utgangspunkt i hva kanskje hver av disse tre figurene representerer for deg som forfatter her, da. Fordi du har jo skrevet filmen selv i samarbeid med Fiona, hvordan uttaler etternavnet hennes? Jonutzi, som har vært en samarbeidspartner for deg helt tilbake fra da du gikk på filmskolen i Göteborg. Men kan du si litt om skriveprosessen, hvordan du liksom formet disse tre forskjellige typene? Jeg har jo gjort veldig mye research, egentlig, før jeg begynte å skrive. Og at det var en del tematikker som jeg ville ta opp, men kanskje ikke på en åpenbar måte. Den berører jo ganske store, sånn alvorlige tematikker da, på et vis som er kanskje litt vanskelig å snakke om i Norge, fordi vi har hatt noen tilfeller av komplisert maskulinitet som på en måte får fritt utfall, tenker jeg, som har noe med dette her å gjøre, da, som er de terrorhendelsene som vi har vært utsatt for. Ja, jeg tenkte det samme da jeg så filmen. Vi ville liksom snakke om noe som var knyttet til det, men uten at det var for uttalt, og at det var noe som åpnet for en eller annen slags samtale. Da. Så var noe av utgangspunktet var også at jeg var og er opptatt av gutter, og kanskje fordi jeg har to brødre, og at jeg fikk en sønn, men at på en måte så fremstår liksom gutter og menn i noen tilfeller for meg som mer sårbare i den samfunnsstrukturen som vi lever i. Mm. Og at ja, men ikke sant, det står mye om at liksom mann er i krise, og, og selv så har jeg jo liksom, jeg er kvinne, og opplever at som kvinne så har man på en måte, man har gjennom historien og generasjonene på en måte måttet redefinere kvinnerollen, da, fordi man har måttet, sant? Siden Simone var, og liksom, så har på en måte kvinnen stått i en sånn evig formulering, da, og har måttet kjempe, på en måte. Og at
den samfunnsstrukturen som vi har nå, selv om så klart så har jo menn størst økonomisk og reell makt, ikke sant? Men at det ikke så rart at mannen på en måte som har stått i et sånt patriarkat da, opp gjennom de siste 100 årene, og så har det jo selvfølgelig endret seg de siste 30 kanskje, men at det liksom, at det er et eller annet som er komplisert nå da, og at det med at gutter kanskje begynner for tidlig på skolen, at jenter på en måte, ikke sant, nå når ting på en måte har blitt likestilt, og hvis man leser statistikkene, så ser det jo ikke så bra ut alltid da, for gutter. Som er interessert i å gå inn i den tematikken og snakke om den tematikken. Det å være i dag et sånt lite sånn research-hav, da, hvor man på en måte kan svømme videre og finne ut av nye ting hele tiden, tenker jeg må være en ekstremt inspirerende prosess når man har funnet ut at man liksom er klar på hva man ønsker å undersøke. Men i et sånt hav, når skjønner du at du begynner å klare å dramatisere ut noen figurer fra det da, fordi jeg tenker jo at etter å ha sett filmen din så opplever jeg jo at en av gavene den byr på er jo å klare å gi meg noen sånne dramatiske opplevelser jeg får være med på, som gir meg et menneske til noen av disse overskriftene du nevner, altså mannen i krise, ikke sant? Jeg har ofte sett sånne overskrifter eller tenkt at nå pågår det en debatt om det, altså før jeg har satt meg inn i det så er det jo lett å tenke at jeg egentlig ikke helt vet hva de mener. Hva mener de da? Hva betyr den krisen? Hva er den krisen? Og så kan man ikke bare bruke de verste eksemplene heller på menn som har gått til så dramatiske skritt som å utøve vold og terror. Men det er jo det de tusenvis i midt imellom da, som eventuelt kan være eksempler på noe. Og her synes jeg filmen din lykkes så godt med å se på tre som på sett og vis har overlappende problematikk, men veldig forskjellige liv slik vi får se dem i filmen da. Så jeg er veldig nysgjerrig på å høre hvordan du klarte liksom å velge deg ut de tre som typer, eller representanter for noe av tematikken. Nei, men jeg begynte å jobbe alene uten Fiona først, hvor jeg hadde liksom mitt utgangspunkt på en måte, og gjort mye research, og så skrev jeg egentlig en historie med tre karakterer, men hvor de på en måte var den samme karakteren, på en måte. Altså hvor det var karakter i tre ulike livsfaser, da, men som var nåtid i Oslo en dag, for det er jo viktig, det sa jeg ikke innledningsvis, men de tre karakterene møter man jo da en dag i en by, og har separate linjer på en måte, som berører seg hverandre. Jeg og Fiona har jo jobbet sammen lenge, og har en veldig sånn intuitiv forståelse når vi jobber sammen. Vi har skrevet et manus tidligere på et prosjekt jeg jobbet med som heter Skuespilleren, som ikke ble filmet. Så det er jo, Fiona visste veldig godt hva jeg var ute etter, og så i den skriveprosessen vi går inn i, så da prater vi forferdelig mye. Vi bare prater og prater og prater, og da sitter vi sånn som dette her, fordi vi jobber på Skype, for hun bor i Stockholm. Ja, nettopp. Så man snakker og snakker og snakker, og det vi ofte gjør er at vi refererer til oss selv på en måte, og våre egne opplevelser. Så filmen er jo skrevet ut ifra oss selv som krenkbare mennesker. Og så mye av mange av situasjonene er jo ting som vi har opplevd selv på en måte. Ja, det er veldig gjenkjennbare krenkelser for alle oss andre, og den ydmykelsen som rollefigurene hver for seg på sett og vis egentlig da er litt skyldig selv, men de er også ikke skyldig det, og det er så veldig lett å kjenne seg igjen i som menneske på mer eller mindre dramatisk vis, ikke sant, fra en dum trafikkhendelse eller en uenighet i en undervisningssituasjon, det kan være, ikke sant, gruppearbeid man tvinges inn i, ja, og så kanskje er man egentlig litt et sandpapir i den sammenhengen selv, men man vil jo også selv å få oppleve at det flyter som fløte. Og så er det på en måte så deilig at filmen din nettopp har klart å krystallisere sånne øyeblikk som jeg kjenner at er veldig sånn distinkte for rollefigurene spesifikt. Altså, man ser jo filmen og opplever dramatiske forløp. Men nå som det har gått noen dager og jeg liksom tenker på den, så føler jeg jo den er veldig gjenkjennelig. Og jeg har jo ikke på en måte bokstavlige gjenkjennelser i noe av det som skjer. Og da synes jeg dere må ha opprettet en eller annen veldig flott spesifisitet kombinert med universalitet, da. Ja, men jeg tenker jo at vi er jo ikke så forskjellige. Nei, men er vi ikke litt i en tid nå hvor det nesten oppstår en sånn der illusjon om at vi er veldig mye mer forskjellige enn vi kanskje er? Ja, og det er jo veldig interessant. Det er jo det som jeg tenker at, ja, men er den for menn, er den for kvinner? Men det er kanskje noen ting som, noen scener som er med som kanskje ikke ville vært
hvis det kom fra et mannlig blikk, men det at det på en måte skrevet av oss som kvinner, da, satt i en mannlig kontekst, at det på en måte gir en tilgang som man ikke ellers ville hatt. Da. Men det er klart at, ja, men ikke sant, livet er jo vanskelig. Ja, det er det. Jo, men sånn, man har kjørt på en bil, ja, men, altså, ikke sant, og så gjør man det, man sier ikke fra, og så får det konsekvenser, altså det er jo ikke alltid at du gjør det, men det kan jo, ja, og så baller det på seg. And that's funny, altså det er jo humor, liksom. Ja, jeg skulle til å komme med en veldig, ikke kanskje så obskur referanse da, men nå er jo du noen år eldre enn meg, men jeg tenker jo at det å vokse opp på 90-tallet med Seinfeld på TV, ja. Ja. At jeg kommer aldri unna, og filmen din har jo selvfølgelig formspråk, og selve den komiske tonen og sånn, er på en måte noe helt annet, så jeg mener ikke å sammenligne, men det er likevel noe med at i en Seinfeld-episode så er det ofte for eksempel tre karakterer da, som har hver sin idiotiske lille hendelse. Det er mye krenkelser og ydmykelser der også. Og det er som regel en liten teit løgn, eller bare, hvis jeg bare omgår dette sånn, så slipper jeg hele greia. Og resultatet er at det vokser seg til en mye større ting da. Ja, men både jeg og Fiona har jo, vi er jo veldig glad i Seinfeld, men kanskje særlig Curb Your Enthusiasm, og Louis C.K., og vi har jo veldig mye sånn Noah Baumbach, altså vi har jo veldig mye Ja, så bra. Altså, nå hadde jeg ikke egentlig tenkt å hoppe til dette med referanser, men det er jo interessant å snakke om han, filmen deres, som en sånn veldig finstilt sånn sjangerhybrid, da. Fordi den ikler seg jo ikke de typiske trekkene til en filmkomedie, sånn, inviteres man til å le med en gang, eller er det sånn at humoren gror på deg? Jo, det er jo det siste, da, tenker jeg. Den er jo ikke akkurat puteflau, men den inviterer til noen sånne, nei, når du er i en scene, men jeg tenker jo at humor ofte er en veldig god vei inn i alvor. Med utgangspunkt i en liksom klassisk europeisk realisme, kanskje, så synes jeg også det med parallellhandlingene, og hvordan dere bruker de forskjellige forløpene til å liksom slove på hverandre i hvordan det er klippet og strukturert og sånt, er veldig spennende. Kan du si litt om eventuelle inspirasjonskilder, eller hvordan dere har liksom gått inn i materien på den måten, etter at karakterene var tegnet opp i manus, og dere liksom visste omtrent hvem det skulle handle om, hvordan jobbet du med å utvikle den filmspråklige inngangen? Det tredelte, det har liksom alltid vært en sånn litt sånn guilty pleasure for min del, at jeg alltid har likt den flettverkstrukturen da. Kanskje siden jeg gikk på filmskolen hvor jeg husker Bjørn Runge kom med en film, nå husker jeg ikke hva den heter, men og Magnolia kom, altså, Elskede kjøtere, Babel, det var jo egentlig ganske mange sånne filmer i en periode der. Det var jo litt sånn 2000-tall greier. Og at det er et sånt, trykk da, at man henter fra det ene som gir noe til den andre, som pluss at Fiona lagde en film på Filmhøgskolen, altså hennes eksamensfilm Juni var også en sånn flettverksvariant som jeg klippet. Jeg har jo jobbet også en del som filmklipper for henne da. Yeah. Vi gikk jo da på Filmhøgskolen i Göteborg sammen, nå Valand. Og hadde en sånn kjemi fra første stund, egentlig. Og så har vi vel jobbet sammen siden, og hvor hun er jo filmskaper og regissør og jobber med sine egne prosjekter. Og så har jeg klippet det meste som hun har gjort, og så har jeg vært med å skrive de fleste tingene som jeg har gjort. Så det er klart at det gir jo en sånn kjennskap til hvordan den andre tenker uten at alt må uttales, da, ikke sant? Men jeg har jo alltid... Jeg kommer liksom alltid tilbake til en sånn veldig sånn europeisk realisme på en måte. Men i denne filmen så var jeg liksom interessert også i, vanligvis bruker jeg ikke musikk i det jeg gjør, veldig sånn skeptisk til det egentlig, men i denne filmen her så hadde jeg litt lyst til å gå all in da, på en måte. Jeg hadde lyst til å jobbe med en komponist, jeg har jobbet med Erik Hedin, som egentlig er komponist for teater, som har vært et i samarbeid, og som på en måte er litt sånn der, jeg synes musikken han har laget er helt fantastisk, men den er jo også veldig sånn off på en måte i forhold til filmens gang. Man kunne liksom gjort det enklere ved å kanskje bruke en mer åpenbar musikk da, men jeg synes jeg har alltid likt ting som på en måte bryter litt, både i all form på film, at jeg liker at det liksom, ja. Altså jeg kan bare snakke på vegne av publikum, en person, meg, som, av de publikummerne jeg har møtt forløpig, men altså det du snakker om nå er jo noe man virkelig merker i denne filmen. Hvor foruroligende på den bra måten
virkemidlene går litt sånn i kollisjon med hverandre og er med på å dra meg litt sånn i forskjellige retninger da, som gjør jo selvfølgelig at den der understrømningen som rollefigurene helt åpenbart sliter med, den blir jo på en måte artikulert, i hvert fall i musikken, og kanskje er musikken et vel så godt sted for det uttrykket å komme frem på da, fordi kamera, hvis kamera hele tiden skal være sånn veldig overdreven subjektivt eller veldig sånn ekspressivt på psykiske tilstander, så kan liksom ikke filmen gjøre to ting på en gang, for da overtar det alt. Og noen steder i denne filmen så blir jo musikken ganske sånn tydelig og tar ganske mye plass, mens andre steder så er det nesten sånn den liksom ikke. Så jeg synes det har vært veldig, veldig kutt. Tror du det er fordi jeg har vært litt sånn redd tidligere for å liksom, for at det skal på en måte ta over? Og det skal være forførende da, og det var kanskje, og det snakket jo jeg og Erik mye om. Vi snakket om den Jonathan Glazer-filmen som heter Under the Skin. Under the Skin, ja. Altså vi snakket om det med liksom musikk som på en måte bare dukker opp da, bare kommer og er der, som er liksom helt off. At jeg liksom var, at jeg var ute etter noe som ikke var liksom filmmusikk som skulle bygge opp under karakterene, at det liksom jeg skulle være en motstand da. Men det er jo det som er utrolig gøy med å jobbe med film da, synes jeg, altså det med de sånn intuitive samarbeidene som med musikk og som med klipp, for det er jo en, det er jo ikke noe du kan på en måte, du må jo bare legge det i noen andres hender, og at den intuitive forståelsen av de inn og ut da, at man føler det samme. Ja, og det kan man ikke vite før man plutselig ser det, og så tenker man ok, der sitter det. Så det har jo også vært veldig gøy med prosessen, at alle har vært veldig sånn involvert, da, føler jeg, i prosjektet, liksom. Og at det gjør at man kan ta også egne valg, og jeg kan slippe og slippe inn noen andre, og andres tanker om hvordan det skal være, som kanskje ikke er akkurat det jeg hadde tenkt, men som jeg ser liksom, for de andre også. Så det har vært en veldig fin prosess. Og kanskje vi kan returnere litt til det du snakket om tidligere om filmens tematikk, fordi selv om jeg sa at kanskje det litt sånn overskriftsbaserte rundt liksom mannen i krise og sånn av og til kan være litt sånn, man orker ikke å sette seg inn i det og vet ikke helt hva det nødvendigvis er, så er det jo noe med at tematikk blir liksom ofte reaktualisert for en publikummer hvis et kunstverk da, en film eller en bok eller hva det skulle være, virkelig klarer å få forankret tematikken til noen menneskeskjebner, og da er det jo sånn at vi alle opplever det sånn som vi snakket om. Men når da denne filmen skal ut og kommer til å bli vist og snakket om og sånn, har du noen tanker om hvilke eventuelle debatter eller tematiske samtaler som du håper at filmen kan være med å igangsette litt, eller tror du det kommer til å komme noe som er overraskende for deg som ikke du? Det håper jeg jo på en måte, og så har jeg har jo liksom laget denne filmen fordi jeg er opptatt av de tematikkene da, og har lyst til, og jeg har jo ingen svar, altså jeg kommer jo på en måte med et bud da, og så er jeg jo interessert i å snakke med andre om det, og at andre skal snakke sammen om det. Så jeg sitter jo ikke på noen fasit på en måte. Jeg føler at jeg har en del spørsmål liksom. Men jeg håper jo at filmen, så klart så er det liksom det med krenkelser og denne Petter-karakteren som blir kvotert ut av sine drømmer. Som var jo også, altså det var jo også da vi skrev det, det er jo lenge siden vi skrev det, og filmen har jo tatt så lang tid å lage at jeg følte jo at det var liksom hadde mistet helt sin verdi. Altså fordi norske filmbransjen kan jo nå finne på å debattere seg selv igjen, men man har jo ikke helt sett det skildret på denne måten, fordi det får en veldig fin effekt når man ser det dramatisert, at en litt sånn bemidlet middelklasse hvit mann, Oslo filmskaper, ikke får lage filmen sin om Nansen. Jeg lo veldig mye av den sekvensen her, må jeg innrømme. Bare fordi det var så treffende og et rørende sånn gammeldags figur. Det har blitt laget veldig mange heltefilmer. Ja, og sånn sett så er det jo bra at filmen din har tatt tid å bli laget, for det har kommet et par til i mellomtiden. Jeg vet det, ja. Men jeg håper jo at den på en måte, så at den føler at det er en veldig viktig historie, den historien om han gutten Harald da, i kombinasjon med den karakteren Eirik. Ja, for det er jo der filmen stikker sånn, den gjør mest vondt der, for meg i hvert fall, og der ligger jo også den uhyggelige understrømningen av noen av disse barndommene da, sånn som til 22. juli-terroristen, som man fikk lese om hans barndom og elementer av det som hadde skjedd i hans oppvekst, som ble et sånt eksempel på
på hvor viktig det å ta vare på alle barna våre, da. Altså at alle de som glipper gjennom, man vet ikke hvor dypt det mørke kan bli. Og jeg synes jo på sett og vis at rollefiguren i filmen din gjør at jeg i hvert fall tenker på noen av de andre historiene vi har sett i offentligheten. Men det jo ikke nødvendigvis sånn at det var hensikten din, men det føles som en tematikk som veldig relevant. Det jo en del av utgangspunktet, jeg har jo lest mye om det. Jeg har jo lest alt som har vært skrevet om det, og rettsdokumenter og alt. Og pluss at jeg har lest veldig mye også om andre hvite soloterrorister. Også om norske jihadister. Men at mye av den bakgrunnen som de forskjellige har, den er ganske lik, da. At det handler om et utenforskap, det handler om at man ikke har blitt sett av det man ønsker å bli sett av, altså både på sånn for de som liker jenter ikke blir sett, altså at det finnes enormt kvinnehat, da. Det finnes et enormt kvinnehat som jeg synes er interessant, og det er klart at masse av disse er politisk, men jeg har liksom ikke vilt gå inn i det politiske på en måte. Altså denne Emil-karakteren er jo sånn der samfunnet er korrupt og sånt, men det stopper på en måte der, da. Men det er jo klart at jeg er jo interessert når man har, også når man har barn selv, eller hva har skjedd på en måte? Hvordan er det? Eller hva har skjedd? Hvordan? Og det tenker jeg er viktig å snakke om, da. Og så senere så er det jo også interessant at de tilfellene det er på en måte utført av gutter og menn, og jeg har også vært opptatt av det at menn, altså menns aggressivitet, at den at menn dreper kvinner og at kvinner ikke dreper menn på en måte. I og med at det er, hvorfor er det sånn? Hva handler det om? Jeg forventer jo at filmen din kan i hvert fall invitere til noen interessante både samtaler etter visninger sikkert, som jeg regner med at det kommer til å være mange av utover våren, og kinoen åpner igjen og filmen din har premiere, men det interessante for meg utifra filmkulturen, da, og vi er jo begge veldig inne i det, og her har jo du laget en ny film og sånn, men sannheten ofte er jo at det lages mye film i Norge som ikke handler om noe, men som fyller et form for sånn materielt behov nærmest for å ha forskjellige typer filmer til å fylle kinoene og oppfylle prosenter og andeler og sånn, men jeg savner ofte, og selv når man får filmene, så savner jeg flere av dem, altså norske filmer som er i stand til å faktisk ta opp i seg det samfunnet vi har, da, de debattene som pågår, og at det kan dramatiseres og reflekteres sånn som du gjør i din film, og det er noe eget med hvordan en film kan gjøre det. Du kan gjøre helt andre ting enn en kronikk kan gjøre. Mens en kronikk kan kanskje treffe kjappere og renere i tiden sin, selvfølgelig, enn en film som det tar lang tid å lage. Og den balansen der er det jo ofte dokumentarfilmene i Norge som tar seg av, da. Og så blir fiksjonsfilmene på en måte litt sånn, de fyller mer et underholdningsbehov, og jeg setter så stor pris på da at nettopp den filmen du bringer til torgsen nå, da, kan være et sånn fint balansepunkt og møtepunkt der. Og det synes jo jeg også, og jeg er jo selv interessert i film hvor man på en måte får legge til noen ting selv, da. Det er jo de sterkeste filmopplevelsene man har, og noen ganger så kan jo noe være veldig utilgjengelig, men hvor man på en måte, nå tenker jeg ikke at han er så veldig utilgjengelig, men det at man får et sånt rom selv, da, hvor man får legge inn sin egen emosjonalitet, at det er veldig viktig i et kunstverk, på en måte. Veldig. Nå tenker jeg at han, den er jo ikke så veldig, jeg tenker at den er ganske tilgjengelig, men derfor er ikke jeg alltid, ja, men det at man skal forstå alt, det synes jeg er veldig overdrevet, det at alt skal forstås, fordi det er ikke alt som skal forstås helt, altså det er ikke noe, jeg synes ikke det er et sånt argument, at ja, men det skjønner man ikke. Nei, det er jo noe av det som også kan gjøre at en film varer og sitter i oss, er jo at man ikke har skjønt alt, og at den klør litt på en måte, men på en bra måte. Guru, jeg føler at dette er en film man egentlig, jeg merker det jo nå som vi snakker at man kan bare snakke endeløst om det, og likevel så er da formatet her på Filmprat er jo at vi skal også få avsluttet innenfor rimelig tid, og jeg vil gjerne også få høre litt om det samarbeidet dere har i produksjonsselskapet Alternativet. Og det er veldig spennende at det da fortsetter å holde høy aktivitet, og at filmen din nå kommer. Kan du si litt om hvordan dere jobber, og hvordan det miljøet har betydd noe for denne filmen? Altså det er jo Marken Halle, Magnus Mork og Katja Eide Jakobsen som vi startet Alternativet. Og vi startet jo Alternativet ut fra et behov.
egentlig, for å stå i kunstnerisk praksis som filmskapere. Jeg og Mariken og Magnus har gått på Valand eller Filmhøgskolen i Göteborg. Katja har sin utdannelse fra Lillehammer. Men, og Mariken har på en måte forfulgt den måten vi lagde film på på Filmhøgskolen fra begynnelsen. Da. Så hun har produsert sine egne ting hele veien. Mens jeg og Magnus kanskje særlig har stått i ganske lange utviklingsløp. Og, ikke sant? Altså, ting som er bare veldig draining, da, som ikke... Som, og hvor ting på en måte er, det er jo også veldig lagt i noen andres hender, hva, du, hva som skal være bra, hva som, altså, som du kanskje ikke har, som ikke du kjenner, som, ikke, som er litt absurd, da, synes jeg, med det med støtte og så videre. Så, så vi, for oss så var det et behov for å lage, å stå i praksis, rett og slett, filmskap. Og derfor startet vi dette selskapet. Pluss at vi tenkte også sånn at det å være produsent for å lage de tingene vi ville, da, at det var mulig at vi kunne gjøre like bra selv. Og at, at vi hadde så stor, stort erfaringsgrunnlag til sammen. Og så mange ulike styrker på en måte, at det ville fungere godt. Det er veldig spennende at dere har lyktes så bra, og at dere fortsetter å utvikle de samarbeidene dere har der, og forhåpentligvis vil det lede til bare en fri flyt av film, og håper det ikke tar så lang tid mellom hver produksjon. Men vi skal nå få se filmen din, Han, da, på norske kinoer, og filmfestivalpublikummet i Tromsø kan se filmen digitalt og på utekinoen, når, som den eneste visningsarenaen som er åpen da, i 2021. Guro, tusen takk for at du stilte til denne samtalen på Filmprat. Vi gleder oss til å følge lanseringen av filmen, og forhåpentligvis er det ikke så lenge til neste film igjen, så da håper vi du kommer tilbake, og da er kanskje også kinoen i Tromsø åpne, hvis filmen din da skal vises der. Tusen takk for at jeg fikk komme. Takk, ha det bra. Ha det.